Traseen er tørr og fin og flott. Kanskje beste traseen vi har hatt siden starten I 2010. Og det vil si, det lukter personlige rekorder på samtlige, og kanskje verdensrekorder. Ja, da vi på middagsfjellet. Fin form. Ta det med ro. Gulekoppen neste. Det nydelig. Jeg har gått I 4 timer og 6 minutter. Kjenner det litt I rumpa. Men 3/4 deler igjen nå. Det går bra. Hei. Ja, nå det på'n igjen. Nå har vi hatt betasuppe på Andalabru. Og vi går opp denne kjedelige dalen på grusvei. Ja. Jeg har vært ute I 8 timer. 8 timer og 10 minutter, så det en bra tid. Og beina fine. Jeg holder fortsatt igjen, kan du si. Så det bra. Hva heter det fjellet her da? Jeg vet ikke. Der de faget over turen. Nå har vi gått I 11 timer. Og har begynt å bli slitne. Takk for det først. Forstår jeg bilden. Tolv timer. Og vi kommet på veien som fører ned til Store Setra. Så jeg vet hvor langt det GPS-en min sier at jeg har vært tilbakelagt 46, men det feil. Det mye mer enn det. Ja, det går bra. Det går ikke så fort oppover lenger, det går ikke så fort nedover lenger. Det går ikke så fort bortover. Men det går. Så jeg tror det blir bra der. Solnedgang, og vi på Høge Nibba. Etter 191 meter over havet. Solnedgang. Og her kommer en token inn, som kan skape problemer på kniven. Nei, kviven.
Jag är i den 15:e timmen. Så. Kanske personlig rekord. Har jag bint med spänna håller. Ja, det är slitna. Att 43 på klockan mig. Nej, inte helt bra. Personlig rekord röjk. Nu ska vi bara gå runt här och så över till över där. Så är vi mål. Bena är helt ödelagt. Ah.